Velkommen til et nytt klimakvarter. Mitt navn Lars Henrik Pårup Mikkelsen, og jeg daglig leder i Norsk Klimastiftelse, Norges grønne tankesmed. Aldri før har det bygd ut så mye solenergi som i 2020. Og det neste tiåret så skal det bygges ut enda mer. Det internasjonale energibyrået de kaller solenergi for the new king of energy. Men hva skjer egentlig i markedene? Hvor skjer det mye? Hvor kan det skje mer? Hva skjer på forskningsfronten? Og hva egentlig med Norge oppi alt dette her? Bør solenergi også spille en rolle her? Vi har fått med oss solforsker Josefine Selg fra Institutt for energiteknikk. Og hun skal det neste kvarteret besvare noen av disse spørsmålene her. Har du noe du lurer på, så kan du bruke chatten her på YouTube. Og det vi ikke rekker å besvare direkte, ja det vil vi besvare i etterkant og publisere sammen med presentasjon og opptak på Klimastiftelsen sine nettside. Så med det, det neste kvarteret skal vi høre på deg, Josefine Selg. Ordet det er ditt. Tusen takk. Så det er solkraft som er tema i dag, og du nevnte det. Solar is the new king of the electricity markets. Og det var altså det internasjonale energibyråets direktør som uttalte dette i høst. Og hvorfor sier han det? Det sier han fordi at solkraft nå er den rimeligste formen for ny strøm i veldig mange markeder og land globalt. Og fordi at det vil fortsette å vokse inn i de neste 10 årene. Så jeg tenkte å presentere og gi et lite overblikk over nye tall fra solkraft og hvor vi står. Denne grafen den viser hvor mye som bygges hvert enkelt år av solkraft i gigawatt. Det er tydelig at det går litt i rykk og napp. Men det er også et faktum at hvert eneste år så bygger vi mer enn det vi gjorde det foregående året. Og hvis vi ser på 2020 så bygget vi vel rundt 10 ganger så mye som det vi gjorde for 10 år siden. Hvis man ser på hvor mye som er bygget totalt i hele verden over hele tidsperioden, så ligger vi på, eller ved utgangen av 2020, så lå vi på rundt 750 gigawatt. Og så skjønner jeg det at gigawatt kanskje er et begrep som det er mest energinerdene som har et veldig nært forhold til. Men bottom line er bare at vi hvert eneste år bygger mer enn det vi gjorde det foregående året. Og hvis vi prøver å gå bort fra gigawatt og inn i hva det betyr for strømproduksjon, så vil det tilsvare, de 2020-tallet vil tilsvare en strømproduksjon på ca. 3,7% av verdens elektrisitetsbehov. Og så ser dere en liste her til høyre, fordelt på ulike markeder, der Honduras, Australia og Tyskland troner øverst med rundt 10% andel av sol i strømmiksen sin. Og så er Norge med på statistikken her, selv om vi ligger langt ned med 0,1%. Hvis vi fortsetter i omtrent samme veksttempo, si rundt 15% økning i det vi bygger hvert eneste år, så vil vi innen utgangen av 2030 ha bygget en samlet kapasitet på 3000 gigawatt sol. Det kan da tilsvare rundt 15% av verdens strømforbruk. Og det er klart at det vil kreve store investeringer i nye kraftverk, mellom 15 og 24 000 milliarder kroner, og gi en massiv global sysselsetting. Så er det også rask vekst forventet videre etter 2030, og at solkraft vil være den største energikilden inn mot 2040. Og kostnadsmessig så er det også forventet en videre kostnadsreduksjon på solkraft, men ikke like rask som det vi har sett de foregående 2 tiårene. 30-50% anslagsvis innen 2030 i kostnadsreduksjon. Det er jo en betydelig vekst. Likevel så må vi opp enda et lite hakk for å nå den milepælen som det internasjonale energibyrået satte i det veikart mot nullutslipp i 2050, som akkurat kom for noen dager siden. Der forutsetter de at vi klarer å bygge over 1000 gigawatt med sol og vind
innen, altså årlig innen 2030. Så det vil si at, og de antar da også at sol vil stå for over 600 av de gigawattene. Og da må vi vokse enda litt fortere enn det jeg viste på forrige slide. Heldigvis så er det jo god hjelp i mange av de andre fornybare teknologiene, men de siste 5 årene så er det solkraft som har vokst mest, og som også vokser raskest. Som er installert mest, og som også vokser raskest. Og markedsmessig så er jo Kina et soleklart første marked for installasjoner, også for produksjon. Og har mer enn dobbelt så mye som EU og USA. I tillegg så er det en del andre asiatiske land som installerer mye, og også noen europeiske og søramerikanske som kommer fort. Vi installerer både på rooftop, altså takanlegg på bygg, og store parker. Og det er jo lett at de store parkene kanskje får aller mest oppmerksomhet, i hvert fall internasjonalt, men hvis man ser på 2020 og grafen her, så ser vi at det er fortsatt mye takanlegg, og vi skal ikke undervurdere verdien av distribuert solkraft, som både gir produksjon uten å ta opp nytt areal, og også høy lokal sysselsetting. Og så, hvorfor er solkraft relevant for Norge? Til tross for at vi skal snakke om potensial og relevans for Norge, så tror jeg det kan være kjekt å beholde det internasjonale perspektivet litt til. Fordi det er uten tvil at det internasjonale solkraftmarkedet er veldig relevant for norske bedrifter, for verdiskapning i Norge og for globale klimaeffekter. Det er, til tross for mye også takmontert sol, så er det solparker som vil stå for den aller største andelen av solanlegg globalt. Og her finner vi også mange av de nye og gamle norske energigigantene med Scatec og Statkraft i spissen. Og så er det verdt å merke seg at vi allerede eksporterer mye solkraft. Dette er 2019-tall med en omsetning i Norge på 6,3 milliarder innen solkraft, og dette er før veksten frem mot 2030. Og mesteparten av dette er eksport. Et annet område som har bred relevans i Norge er distribuerte solenergisystemer. Det er 600 millioner som ikke har strøm, bare i Afrika. Og for å oppnå FNs bærekraftsmål, så krever det en massiv utbygging av det jeg har puttet i gåseøynene her, kraftverk. For stort sett så er det relativt små kraftverk dreier seg om, gjerne frittstående solcelleanlegg og minigrids, som vil være den beste løsningen for veldig mange av de som per i dag ikke har strøm i Afrika. Og norske selskaper er godt posisjonert for vekst i det segmentet her også, med mulighet for betydelig omsetning og også for å nå norske mål innenfor næring, klima og bistand. En helt annen, men også veldig spennende og ganske ny nisje internasjonalt også, det er flytende solkraft. Så det er en som har kommet egentlig de siste årene, har vokst veldig fort. Det er allerede flere gigawatt installert rundt omkring på særlig stille vann. Og det er rett og slett, det er akkurat det høres ut som. Det er relativt konvensjonell solcelleteknologi som ligger på ulike former for flytere. Og her er norske aktører på plass både som teknologileverandører og utbyggere, og det er en god mulighet for en bred verdikjede i Norge. Blant annet fordi denne teknologien her er en veldig god match med vår maritime og solkraft og vannkraftkompetanse i Norge. Og vannkraft, maritimt og solkraft er jo ganske åpenbart, men vannkraftmatchen, det er fordi man ser på demninger som et veldig aktuelt område for flytende solkraft, og da er det også mulig å se for seg hybridisering mellom vannkraft og solkraft.
Yes, det også en del, særlig i Norge, som jobber med offshore-løsninger eller nearshore-løsninger for flytende sol, men det ikke like kommersielt tilgjengelig enda. Så det også sånn at Norge har en prosessindustri som unik i europeisk sammenheng, og det særlig bærekraftig produksjon av silisium, som en norsk spesialitet. Og med bærekraftig produksjon så mener vi rett og slett at den energifattig, og dermed også har et lavt karbonfotavtrykk. Det begynner å bli noen markeder hvor dette faktisk gir et konkurransefortrinn. Og i tillegg så det klart at produksjonen av silisium i Norge bidrar til produksjon av solcellepaneler andre steder i verden, og en produksjon av strøm globalt. Og det bidrar igjen til å redusere CO2-utslippene fra global kraftproduksjon betydelig. Og så, det sikkert mange egentlig tenker på når vi snakker om potensial for solkraft i Norge. Hvor mye kraft eller strøm kan og bør vi produsere her hjemme? Fordi vi har så mye vannkraft i Norge, så blir det alltid debatt om hvorvidt vi trenger mer fornybar strøm. Jeg tenkte å pirke litt i den diskusjonen, men jeg vil gjerne minne om bakteppet her først. The energy sector is the source of around 3/4 of greenhouse gas emissions today and holds the key to averting the worst effects of climate change. Energisektoren viktig, og the path to net zero emissions is narrow. Staying on it requires immediate and massive deployment of all available clean and efficient energy technologies. Og som følge av dette så har da det internasjonale energibyrået satt opp en priority action som to make the 2020s the decade of massive clean energy expansion. All the technologies needed to achieve the necessary deep cuts in global emissions by 2030 already exists, and the policies that can drive their deployment are already proven. Dette altså sitater fra det rykende ferske veikartet til det internasjonale energibyrået som kom for bare noen dager siden. Og det en rimelig tydelig oppfordring til å bygge ut den fornybare energien vi kan. Når det sagt, så det klart at det ikke vits å bygge ut fornybar kraft hvis den ikke blir brukt. Og spørsmålet da selvfølgelig hvor mye mer energi trenger vi egentlig i Norge? Statnett anslår i sitt basisscenario en økning på 32 terawatt-timer. Det grafen til høyre her. Men det klart at dette avhenger sterkt både av hvilke antagelser man gjør i analysene og hvilke aktive valg vi kommer til å gjøre gjennom det neste 10 året. Så det jo annen fornybar produksjon som kan bidra her. NVE sier at de ser et realistisk potensial for ny vannkraftkapasitet på 7,6 terawatt-timer. Vindkraft har satt et spørsmålstegn. Det klart det gitt en del konsesjoner, og så gjenstår å se hvor mye vindkraft vi faktisk kommer til å bygge ut. Andre ting som kan være verdt å merke seg i denne diskusjonen, det jo at det i stor grad næring og elektrifisering som gir det økte forbruket, sånn som vi ser i grafen fra Statnett, beklager. Og det jo noe vi ønsker mer av i Norge. Forbruket, det alminnelige forbruket, ser ut til å gå ned. Men næring og elektrifisering trenger strøm. Overføringskapasitet formbart. Og strøm et produkt vi kan selge. Og så kanskje ikke Norge så grønt som vi ofte vil tro. Vi produserer 98% fornybar kraft, men vi bruker 46% fossil varmekraft fra Europa, fordi at våre produsenter selger fornybar garantier til Europa. På noen områder så solkraft veldig annerledes, og også komplementær til andre fornybare teknologier. Og det kan være effektivt for å oppnå en raskere utbygging. Solkraft på bygg har appell, og det installeres gjennom andre mekanismer enn klassiske kraftverk.
Og så har jeg snakket en del om hvilke verdiskapningspotensial som finnes innen solkraft i Norge. Og for en del av disse områdene så er hjemmemarked det samme som et sted å starte. Og det er stort rom for innovasjon og ny næring i solkraftbransjen i seg selv, men også i tilstøtende områder, sånn som energilagring. Solkraft installeres ofte sammen med energilagring, batterier, og også hybridisering og digitalisering på stor og liten skala. Og så er det verdt å nevne at solkraft står for den største sysselsettingen blant fornybarteknologiene globalt. Og også her så er det særlig solkraft på bygg som sysselsetter et høyt antall mennesker. Et siste spørsmål her, hva er verdien til det arealet og miljøet vi sparer fordi vi bruker områder som allerede er utbygd? Helt til slutt så vil jeg vise at det er et betydelig potensial for å øke utbyggingen av solkraft i Norge. Det er flere som har regnet på teknisk potensial på bygg og kommet til tall på over 30 terawatt-timer som kan bygges ut på bygningsmasse. Og at det er realistisk med 2-4 terawatt-timer med ny kapasitet på bygg innen 2030 i Norge. Det er sannsynlig at solcelleanlegg på bygg vil fortsette å dominere i Norge, men det er også flere initiativer mot solparker i Norge, og det er grunn til å tro at det også vil bli realisert, i hvert fall innen 2030. Tusen takk for meg. Tusen takk, Josefine. Vi har fått en del spørsmål både i forkant på mail og her i chatten på YouTube. Og det ene, kan du si noe om effektiviteten til solcellepanelet? Hvor mye av solens energi klarer vi egentlig å utnytte? Og hvordan skal dette utvikle seg over tid? Og hva er det du ser for deg i fremtiden? Vil panelet bli mer effektive? Ja, det vil de fortsatt. Det har jo vært en rask utvikling av paneleffektiviteter. Og for å ta det første spørsmålet ditt først, hvor stor andel av solressursen klarer de å utnytte? For å svare litt grovt, da, for det er jo relativt betydelige forskjeller på mellom solcelleteknologiene, og som alle brukes i dag. Men grovt sett rundt 20% som de klarer å utnytte. Og det er en kontinuerlig forbedring i effektivitet på solcellene. Det er litt begrenset hvor mye mer effektive vi klarer å gjøre de vanlige silisium-solcellene. De har vi jobbet med en god stund og hentet ut den ene brøkdelen av et prosent etter den andre. Og de har ikke, det er en teoretisk grense på rundt 30% som de ikke klarer å komme over. Så litt begrenset hvor mye mer effektive silisiummodulene får blitt. Men det er sannsynlig at det kommer tandemceller, altså at du kombinerer flere materialer. Og så skal vi heller ikke glemme bare den boosten som vi får fra det som heter tosidige moduler, altså bifacial moduler, som er kommet nå, som er på full fart inn i markedet, og som ikke egentlig er en stor teknologisk endring, men det er ny celleteknologi som har ført til at man kan fange lyset på begge sider av modulen. Og da får du inn ekstra lys og kan utnytte det også. Når du ser på den veksten som IA både sier at vi kommer til å få og sier at vi må klare, er det store solparker eller er det panel på hustak som vil drive denne veksten? Det er begge deler. Det er en liten, altså litt mer av park. Så solceller i park vil være den største. Men i 2020, og i noen år tidligere, så har vi jo sett at det er også park som har vokst mest. Men i 2020 så tok faktisk tak litt innpå park igjen. Så begge deler er veldig viktig. Vi rekker ikke å ta alle spørsmål, men det vi ikke tar her, det tar vi å besvare på nett i etterkant. Men det er jo relativt få land som har bygget ut veldig mye solenergi til nå. Når du ser i krystallkulen, hvilke land, store solrike land, er du forventet en vekst i fremtiden? Godt spørsmål.
For det første så får vi jo virkelig håpe at det blir en stor vekst i store deler av Afrika. Rett og slett for at det ville ha så mye å si for levestandarden til de menneskene. Og utover det så har jo USA lovende tall, og Brasil kommer. Så det skjer jo absolutt overalt, og den viktigste driveren er jo en kombinasjon av strømpris, altså de som har høyest strømpris, det ofte der det kommer først, og solmengde. Du sa at det realistiske potensialet i Norge det å bygge ut 2-4 terawattimer innen 2030. Og det er ikke så veldig mye når vi tenker at vi bruker i dag mellom 140-150 terawattimer i et år. Men hva mener du trengs for å ta ut det potensialet som er eventuelt enda mer i Norge i de neste årene? Ja, det er jo fortsatt et behov for å tilpasse rammeverket, altså insentivordningene, eller ikke nødvendigvis insentivordninger engang, men legge til rette for at vi kan ta i bruk solkraft på en effektiv måte. Veldig positivt med nye retningslinjer i forhold til borettslag, som ble skissert her for ikke så lenge siden. Så det er den type, særlig den type tilpasninger vi trenger. Og så er det helt tydelig at Enova-støtten, selv om den ikke er kjempestor, har vært viktig. Så den er det også viktig å holde på. Josefine Selg fra IFE, tusen takk skal du ha. Om ikke så lenge ser vi tilbake med et nytt klimakvarter på gjensyn.